Dura, maten. Sølvfoten er klar. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Jeg elsker den deilige, lille. Mitt kjære, vakre barn. Jeg har ikke opptatt deg sånn. Hvordan kunne du gjøre det for meg? Jeg får hjulpe deg. Jeg får hjulpe deg med din... Hei. Thorvald Helmer. Hei, Nora Helmer. Hei. Hallo, jeg er mamma. Hei. Hei. Jeg er pappa. Fortell meg litt om hverdagen din. I huset så er jeg som jobber og sliter for å tjene penger til kjæringa og barna. Jeg er ganske fornøyd med livet. Kjæringa er det som tar av seg husarbeidet, mens jeg tjener pengene. De gir meg automatisk makt, gjør vel ikke? Jeg er hjemmeværende, med barna, og det er jeg som gjør alt husarbeidet. Og jeg blir veldig sliten. Fortell meg litt om hverdagen din. Jeg er en veldig begavet skuespillerinne, og det er noe jeg legger veldig mye tid i. Jeg er veldig fornøyd med jobben jeg gjør. Det å være hjemmeværende er da stort sett hverdagen min. Hobben min er å lese, så det er noe jeg driver med. Oppgitt er da et ord jeg vil bruke som beskriver hverdagen min. Hvilken stilling har du i forholdet? Det er jeg som tjener pengene til familien, så vi kan vel si at de lever for meg. Jeg og Nora har vært gift i 8 år. Hun har blitt ganske flink til å gjøre meg fornøyd da, men sånn har det ikke alltid vært. Jeg føler meg veldig undertrykt. Jeg får ikke si meningen min. Og Helmer bestemmer alt jeg gjør. Jeg føler meg veldig innestengt. Hvilken stilling har du i forholdet? Hvilken stilling? Ja, vi bestemmer egentlig like mye. Og vi er ganske like sånn sett. Så forholdet vårt er egentlig veldig fint. Så jeg skjønner egentlig hvorfor jeg er der. Måten jeg blir behandlet på er litt urettferdig.
Jeg får nesten ikke sagt mine egne meninger, så jeg føler meg så å si alene. Hvordan føler du deg behandlet? Jeg føler meg ikke dårlig behandlet, men heller ikke bra. I huset så er det akkurat sånn som det skal være. Jeg føler meg veldig dårlig behandlet, veldig urettferdig. Han leker med meg som jeg lekte med mine dukker. Hvordan føler du deg behandlet? Jeg føler meg veldig godt behandlet. Vi er enige om det meste. Måten jeg blir behandlet på er litt urettferdig. Jeg får nesten ikke sagt mine egne meninger, så jeg føler meg så å si alene. Hva er årsaken til at det er sånn? Hva som er årsaken? Det er jo jeg som tjener pengene, og kjæringen tar seg resten. Det er bare sånn det skal være. Det er Helmer som har all makten. Jeg får ikke komme til. Hva er årsaken til at det er sånn? Vi har tilbrakt veldig mye tid sammen, og derfor vi er så gode venner. Måten jeg blir behandlet på er litt urettferdig. Jeg får nesten ikke sagt mine egne meninger, så jeg føler meg så å si alene. Det er stort sett på grunn av at hun ikke vil gi opp drømmen sin. Hun lever nesten i sin egen boble, hvor hun gjør det hun vil, og sånn er det. Det er flere ganger hvor jeg bare blir ignorert av henne, som jeg forsvunnet fra hennes liv. Hva kan dere gjøre for å få bedre forholdet? Forholdet med meg og Nora, det er kjempefint. Og hva med deg? Helmer, jeg klarer ikke mer. Jeg føler meg innestengt. Jeg må få orden på livet mitt, og det må jeg gjøre alene. Derfor forlater jeg deg. Hva kan dere gjøre for å forbedre forholdet? Jeg synes forholdet vårt er fint, men han avbryter meg ofte under øving. Noe som han vet betyr veldig mye for meg. Jeg elsker deg. Jeg elsker den. Ikke nå. Hva med deg? Jeg vil gjerne ha mer oppmerksomhet fra kvinnen jeg elsker. Og vi har jo kommet til en alder hvor vi bør være sammen litt oftere og ha forholdet i fokus. I dette utdraget av sluttscenen i et dukkehjem ser vi mange typiske trekk fra tidsperioden realismen. Blant annet at mennesker har en vilje til å endre sitt eget liv, enten moralsk eller ved å ta ansvar for seg selv. Uten den viljen ville Nora aldri forlatt Torvald. Dette viser oss optimismen i mennesket. Skuespillet er bygd på at skuespillerne har samtaler med hverandre enn å snakke til publikum. Problemet Ibsen prøver å få frem med et dukkehjem er at det finnes mange ulykkelige ekteskap i verden som er basert på ære, penger og rikdom enn kjærlighet. Ibsen synes at kvinner ble undertrykt. Grunnen til at kvinner ble undertrykt var fordi det var vanlig at kvinnene var hjemmeværende mens mennene var ute i arbeid og tjente inn for familien. Ibsen mente at kvinner og menn skulle ha det bra sammen. Denne tankegangen var imponerende for å være på 1800-tallet da det var vanlig at menn bestemte. I dette skuespillet Brått evig, skrevet av Arne Lygre, så møter vi på mamma, pappa, tilskuer og tilskuerinnen. Tiden er veldig sentral i dette stykket. I denne tidsperioden så legger vi merke til at det er mamma som styrer forholdet, og dette har endret seg fra realismen til postmodernisme. Skuespillet er bygd på at mamma og pappa fører en dialog med innspill fra tilskuer og tilskuerinnen. Vi tolker at mamma har stor angst for å bli gammel og dø, og en som ikke vil slippe fast på karrieren sin. Pappa virker oppgitt, og vi tolker det som at han vil tilbringe mer tid med mamma. Men hun virker mer interessert med jobbe, og bryr seg bare om kritikken som blir skrevet om henne. Arne Lygre prøver å få frem at det har kommet til et punkt hvor det ikke lenger er mannen som bestemmer et forhold, men at kvinnen tar over rollen. Her ser vi den største forskjellen mellom Et dukkehjem og Brått evig. Hallo? Hei. Hei, Pannelia. Hva er årsaken til at det er sånn? Hva er årsaken? Så. Klar. Jeg klør noen. Nå får dere meg til å le. Jeg må være seriøs. Klar. Ferdig. Gå.